C'est son cul, c'est son cul. Ting skjer veldig naturlig. Hvem er det som gjør det? Er det Eivind? Det må være Eivind også, det bare Eivind. Jeg ringer Eivind. Eivind kan ikke snakke, men kan spille høye lyder inn i mikken sin, liksom. Kjell litt på G-strengen og bassen i stedet. Så hører du det. Åh, fy faen, det ledd, ass, Jonas. Hvem ledd? Folkeskolen ledd, ass. Det han der som har vært på Doors? Kan du ringe Eivind? Nei. Han var skikkelig flink til å synge, ass. Ja, Julian, ja. Jeg spilte masse fotball med han, ass, sammen med han og Generoso og Petrus, det var evig lett, ass. For en ledd, ass. Yeeey! Jeg kan ikke tro det! Jeg kan ikke tro det! Jeg må legge meg ned, jeg blir helt svimmel. Han sanger Alexis fra... Nei, du, tar, fra, nei, du kom, her, kom ned på bakken, da. Ja, X and Y. Det var du som tok meg opp. Martin, du plukker meg opp når jeg ligger ned. Og hvis noen gjør meg sur, så får det følge min vrede. Er det en ny sang? Jeg liker den. Kukken er stor, og den renner ditt kjede. Ser ikke på mobil, jeg ser det på TV. Ah. Ikke noe klokke, men jeg har på et halv kjede. Stekker ikke bacon, men pølser i kjede. Jeg liker ikke Frode også, da. Han er så jævlig flink. Chippe? Nei, du har med kukken til meg eller Martin, ja, du får velge. Tenk deg Frode Chippe på The Voice. Nei, jeg trodde aldri Martin skulle si Frode Chippe, ass. Old time og Swedish law. Han sa det før meg, til og med. Torkil, hvis jeg sier Frode, hvem tenker du på da? Jeg tenker på Frode, da. Seidelkongen! Ah, bro, det stod ikke testen, ass. Han tenker på Seidelkongen, Eivind. Jeg tenker på Seidelkongen, jeg tenker på Frode Hall, faren til Vetle. Med vinylplater. Jeg tenker på Frode Baggins. Frode Baggins. Nei, røyken. Hæ? Hva faen? Jeg trodde den gikk inn i nettet. Jeg tror jeg mistet helt nettet. Å, rumpa hennes, den kommer og spretter. Gå på Nordic Bet og vi better. Oppfører seg jævlig teit på Snapchat, jeg måtte slette. Få den opp. Få den opp. Du må slutte å være i offside, det du skrev, du får meg helt av dette. Når du står i offside som en jævla idiot. Få den opp. Få den opp. Pass deg før jeg kommer og knuller deg inn, slå Brock Beck opp på bakre, han kommer til å score nå. Få proppen. Proppen nummer 4, sør. Legg på Rasse. Nei, legg på meg, brø. Rasse tersjer han. Han tersjer han, for du må legge litt nærmere. Eivind? Ja. Nei! Hva sier du hvis jeg sier Coutinho? Fuck Coutern, traitor. Dette er sånn, dette er, hva, nå leker vi, hva sier du, leken? Nei, hva sier du hvis jeg sier Mix? Goat. Nei, men hva sier du hvis jeg sier Peter Kovacs? Stoppen! Klubblegende! Nei. Men det var ikke alt masse tåler blå ved streken, eller? Shit, da. Bra, Eivind! Ser du, BK? Jeg har fått Eivind til å begynne å finesse. Endelig, det er bra du har begynt å finesse, Eivind. Jeg elsker Eivind, var det finesse? Eivind, var det finesse? Ja, jeg har fått Eivind til å finesse og sånn. Du har den, kom igjen. Bra, keeper. Oi. Hvem fjertet der? Var det en fjert? Si hei! Det var jeg som snakket i Pringles-greia. Jeg drakk, men jeg tror kanskje det var Eivind. Eivind prompet det. Så fjert da! Nei, det var ikke meg, ass. Au, Blir det jettespill, hvem prompa? Nei, jeg sier... Eivind, hvis jeg sier... hvis jeg sier prompa, så gjør du det da? Hæ? Jeg hører sånn jævlig lavt, sånn. Jeg skal få turné i sommer, ass, gutta. Helvete. Skal du? Prompe turné? Turné? Hæ? Hæ? What? Jeg måtte gå og lage meg en ny pizza etterpå. Etterpå så skal jeg se på porno og forstå... Det var bra. Masse tanker i mitt hode, du må forstå. Du må forstå. Jeg er med damen din, og du vet hun kommer nå. Nå. Hver gang jeg knuller henne, så sier jeg HHH. Se på rumpeballene hennes, de er blå. Jeg tenker på en type fugler, jeg tenker på krå.
Ker, du vet, jeg kommer inn jævlig hardt, jeg er så... Jeg har hatt en jævla bart, jeg har grodd en bart siden september, og det I don't even remember når jeg kommer med mine hender. Faen, jeg må tørke opp her, jeg sprutte ut vann, fordi jeg kunne ikke holde inn. Martin har sprutt vann på pulten sin. Nei, på gulvet. Martin sprutte vann på gulvet. Ah, ikke si du kom, ikke si det mann du tuller. Ah. Hei! Fuck you, ah! Fuck you, så smukt. Så det som bare sparket ball på. Der du kommer inn. Kom bort, bitch. Kom her, bitch. Nei, ikke! Ball var akkurat ute. Ja, jeg er med deg. Så jeg håper du rykker opp, kom igjen. Ja. Oi, ok. Nice, shit da. Ja, for guds skyld, du banger der. Woo! Good lads. Good lads. Come on, the boys! Åh, oh, bra. Jeg ble akkurat før. Nei. Eivind dø, Eivind dø. Det var bra angrepp. Takk, ass. Åh. Oh. 4-1, ass. Det er ganske... Jeg kom på... Kom med... Se passningen. Bra. Skyt, Eivind. Vi bak her. Bare en kønn. Åh, herregud. Åh, nei! Hæ? Oi, se på laget! Se på hvordan laget skår! Se på minimap! Hæ? Vi kan ikke! Hva? Så de var brun! De er brun! De var helt fang! Hva skjedde du der? Det var sånn frisparkmur! Var det en frisparkmur? Bakre! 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 Åh! Se bak. Kipper litt. Åhå! Takk, Tom. Det er hyggelig. Jeg skal prøve å ta et trikk, men jeg fungerer ikke. Gå, mat. Jeg har den. Jeez. Shit, faen. Åh, du dro den. Haha. I den blåste. Det er jo bra kamp, ass. Stemning, ass. Ja. Ja, men her... Ja, han er jævla kul, han fatteren din, Torge. Ja, takk. Han gir meg ikke noe penger. Take a look at this again, people. This miraculous footballer. This is the best of the best from my lifetime. I don't know what to say about it. This halo of a footballer. There isn't actually a comparison, because no one's scored a goal as good as that. That is one of the best goals I've ever witnessed, and it's an absolute honour to be here today to watch that goal. I think there's tears in your eyes, Raymond. Does it in a way that is such a virtuoso on him, the type of goals that he scores? We've seen him absolutely. Yeah! Fuck yeah, bitch! Da har vi en jævla episode klar, da! Å, fy faen! Det er det sykeste! Det er det sykeste! Det må være det der jeg... Det der er Puskas Awards med Bredal, ass. Det skal jo ikke skje. Det skal jo ikke gå. Åhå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 h
Kukmagu. Der tok jeg faen meg hele motstanderlaget, bare hang de på tørk, ass. Jeg tok keeperen og bare hang av til tørk, jeg sa nå er det tørketid, ass. Nei, men vi så årets mål live, og vi betalte ikke engang en kroner for det. Ja, det var heftig, ass, at du bare fikk gratis billetter, og det var rolig det, ass. Det er jævlig sykt at jeg vant 10 billetter. Hvis ikke hadde vi nok, hadde vi ikke bra på det. Let's go. Jeg kan ikke tro det. Jeg svimmer, jeg må legge meg ned, ass. Du skulle tatt den der skorpion-feiringa i sted. Ja! Jepp, faen, why? Ja, det der ville nok blitt mål uansett. Ja. Skal vi vise mål til BK etterpå i chatten, eller skal vi bare vente til episoden kommer? Vent til episoden.
at vi ikke sier noe til BK. Det var litt, trodde jeg man sa april snar. Ja, jeg tror det var april snar. Jeg tror også selv det var april snar. Ja, april snar, det var det jeg mente. April snar. Snar liksom. Ja, snar, det var det. Nei, vi kan ikke tape kampen når jeg skårer Scorpion Kick i dalen. Nå må vi skjerpe oss. Her, ut på siden. Ja, det funker. Det gjør det. På den inn da. Yeah! Bra. Se på den stangheaderen da. Og gi meg hat-trick. Mark leverer. Du skukker mange penger. Ja! Så hører du at jeg mikken kutter når han skriker. Hæ? Gjorde du det? Mikken bare kutter, bare, ja, og så stille, og så hører jeg igjen. Wow. Det skjer faktisk ganske mange ganger. Ja. Skjer det med meg ofte? Ja. Vi ser oss der. Ok, nå skjønner jeg ikke, ja. Åh, jeg var akkurat med. Det kommer, Ja, Eivind. Få på bakre, jeg kommer! Åh, det så deilig! Åh! Hvorfor tok han ikke Scorpion her? Parker den jævla bussen, alle hjem. Lasse, den har du. Lasse, kom igjen da. Mongo, gå for den. Ja, bestem dere da. Nice. Yes, Mongo. Lås, for faen. Gå 2 minutter. Yes. Lang. Okay, yes. Nice. Deilig. Skal man nå huske å filme målet? Ja, får du lagret det målet, eller? Jeg håper det.